Dennis, det er jo så utrolig lyst ut av hulen her. Jeg har aldri fått... Ja, jeg vet det. Derfor har vi på hjelmene, for vi er da på jobb. Vår jobb her... Skulle vi ta med hjelmer? Å, nei, jeg glemte det. Jeg beklager. Du har jo fått beskjed om å ta med hjelmen. Vi fikser, altså. Som løytnant Mac, jeg beklager. Jeg tappte en liten politisk kamp her, så vi måtte ha med brødhue. Jeg ser ingenting. Han heter Ruben, ja, han er også broren min. Altså, hvorfor fikk vi valgt ut han av alle sammen? Vi er jo 95 000 dvergene de her, og så måtte vi få med han. Her er vi bare tre.